Hjemmet mitt leverer AMIS. AMIS er et akuttmedisinsk informasjonssystem for akuttjenesten. AMIS brukes blant annet til å koordinere og tildele oppdrag til ambulanser og leger. Leverer tjenesten ANIN, eller PISIS, et akuttmedisinsk journalsystem som blant annet administrerer væske og medikamenter, gir beslutningsstøtte til kliniske problemstillinger og holder oversikt over på hvem som skal gjøre hva og når. HEMIT leverer PAXRIS, en database og arkiv for digitale røntgenbilder, samt pasientflytsystem for røntgen. Det maksimerer produktivitet og arbeidsflyt. TDOC er et sporingssystem for sterilt utstyr, men også for planlegging og utsending av komplette operasjonssett som blir sendt med automatgående vogn ut til operasjonssalen. HEMIT drifter alt fra sterilforsyning til byggplanlegging til telefonsentraler. HEMIT leverer i dag over 1000 applikasjoner. EDA, eller endosanlegget, det består av to medisinroboter som står ved sykehusapoteket i Trondheim. Her i dag leverer vi medikamenter opp til de forskjellige lokallagrene på sykehuset via AGV-systemet. I fremtiden skal vi levere via rørpostsystemet direkte opp til sengepostene. Journalsystemet DocLive er for alle yrkesgrupper i sykehuset. Systemet inneholder alt av nødvendige dokument, samt multimediamodul for bilde, lyd og video, digital diktering, og ROS, rekvisisjon og svarsystem. Nonline, det bygger på en tradisjon fra regionsykehuset i Trondheim, som gikk ut på å skrive programvare selv for å overføre data frem og tilbake mellom analysemaskiner og laboratoriesystemet Nonstop Lab. ROS sørger for elektronisk bestilling, presentasjon og lagring av svar fra laboratorieprøver. Denne filmen viser at vi i Drift er meget stolt over jobben vi gjør i Helse Midt-Norge. Vi vil ta HEMIT videre i arbeid IT for liv og helse. Vi i Drift vil sette oss mål, ingen feil på endringer og ingen alvorlige hendelser i Drift.